2015, den er i gang. Egentlig så har vi tjuvstartet fordi at det har vært middelalderdag på Langedrag i dag, og det har vært middelaldertur gjennom Numedal i dag. Men åpningen, den offisielle åpningen, den er her og nå. Og derfor så kan jeg ønske velkommen på vegne av komiteen her. Velkommen til alle sammen. Vi kan ikke love dere en uke med fint vær, men vi kan love dere en uke med masse flotte arrangement. Vi har i år arrangement allsidig, vil vi si, og vi tror at det er noe for enhver smak. Vi har noe for dem som vil lære noe nytt. Det er håndverkskurs, sangseminar. Vi har noe for dem som har lyst til å være sammen med familien sin. Vi har aktivitetsdager på alle bygdetuna. Vi har noe for dem som vil ha ro i sinnet og få en fin naturopplevelse. Pilgrimsturer. Vi har noe for dem som vil høre et engasjert innlegg. Åpningsdebatten senere i dag. Eller for dere som bare rett og slett har lyst til å nyte god musikk, se fin kunst og kultur. Alt dette har middelalderuka, og enda mer. Kristin skal få lov å si litt om temaet vårt. Årets tema er brytningstid. Vi fokuserer på overgangen mellom norrøn og kristentid. Og temaet der ga seg nesten selv i år, fordi nettopp for 1000 år siden, høsten 1015, så stevner det flere skip inn til en havn på Vestlandet. Og der finner vi Olav Haraldsson, midt på et av de skipene der. Men han er ikke helt alene. Han har med seg flere prester og biskoper fra England. Han har en islandsk skald, og selvfølgelig han har mange krigere. For han kommer tilbake til Norge etter mange år som viking på kontinentet. Og Olav, han er jo fortsatt ikke hellig på det tidspunktet. Han er på jakt etter makt. Han har prøvd å få makt ute i verden, men det er Norges trone han vil ha. Han vil prøve å bli Norges konge. Og vi syns dette temaet her er spennende å fokusere på. Og det vil vi gjøre gjennom flere programposter. Så det vil bli framføring av Olavs egne løsviser, det vil bli konsert, det vil bli framføring av vesper, altså Olavs sin vesper, og det vil også bli foredrag. Og pilgrimsturen er selvfølgelig også i denne ånden her. Og Lill har jo nevnt på at vi har selvfølgelig mange andre programposter, over 40 i slaget. Så den som vil se nærmere på detaljer om hva vi skal by på, kan jo ta med seg programmet som ligger her rett ved siden av. Og jeg vet jo at samtalen omkring den religiøse arven etter Olav, den er jo også viktig. Og det er jo nettopp der vi skal fokusere på i kveld, så da kan Linda få si litt mer om kveldens program. I kveld så skal dere få oppleve en ny type programpost i middelalderuka. Vi tar den tradisjonelle foredragsformen, men vi har to foredragsholdere som samtaler med utgangspunkt i spørsmålet «Hører kristendommen hjemme i middelalderen?». Religionshistoriker Øystein Morten, han representerer historisk og kanskje det kritiske synsvinkelen, eller perspektivet, mens sogneprest Audun Oppland representerer muligens det tradisjonelle og kristne synspunktet i denne diskusjonen, og kanskje blir det duell. Vi har vært så heldige å få Eli Bjørge som festivalkunstner, og hun vil fortelle litt om seg selv, og vil de av dere som har lyst til å se, vil hun ta en kort omvisning og fortelle litt av kunsten sin her etterpå, rett etterpå. Klokken 6 begynner foredrag, og vi får musikk av Sissel Gjerland Ekra og Rune Vold Kristiansen på harpe. De skal synge gamle, kjente folketoner i et kirkemusikalsk perspektiv.